Mitt navn er Håkon Espehaug. Jeg er sjef i Laksungs Bueskyttere. Jeg har gått i 12 år. Dette er mitt 13. år, og jeg har dette også mitt første år som sjef. Det beste med å være Laksungs Bueskyttere, det er rett og slett samholdet. Det er kameratskap for livet. Det er både med folk som har gått tidligere, de aktive nå, og ja, det er noe å se fram til. Både når våren kommer, og ja, det er ikke noe reservebenk hos Buekorps. Her er det plass til alle. Stede bil, rett! Bue på aksel! På stede, marsj! For 130 år siden så tok Petter Bøthun på seg våres uniform for første gang. I dag blir det et langt program til 8-9-tiden i kveld. Laksungs Bueskyttere, trekk! Presenter! Offiserene, gå ned på holmen og still guttene opp! Thank you.
Kjære Laksevågsgutter, stolte gamle karer og krye foreldre. Vi står her samlet ved vår kjære stifters grav. I dag er det 130 år siden Petter Bøtuns tok på seg det enorme ansvaret å stifte Laksevågsbudsjettet. Vi er kanskje ikke flest, og vi er heller ikke eldst. Men én ting kan vi være sikre på da. Da Petter Bøtun gjorde sitt livs beste avgjørelse og stiftet dette korpset. Hvis det er en slik, som vi fortsatt viser den i dag, at der er oss, her på Laksevåg, som er det beste buekorpset i byen. For å hedre Bøtuns minne, vil jeg nå be om ett minutt stillhet. Mat! Gratulerer med 130 år! La meg få introdusere meg. Jeg heter jo Andini. Sånn ser jeg ut. Ja, det er ikke min feil det, altså. En lærø. Ja, en lærø. Ja, jeg kaller det for lærø, for jeg klarer ikke å si løve. Sånn! Hva bruker dette for noe? Se lærø! Takk på tausen! Den var vel fortjent! Søkt om plass i flaggtoget bak korpset, og det har vi fått. Men da må vi være litt folk, altså. Vi gidder ikke å gå til byen og se stusselig ut. Da må vi være sånn som vi er nå. Let's go!
feirer så mye med 130-årsjubileet til Laksevåg Bueskytter. Det har vært en lang dag for mange av dere, men det har også vært en innholdsrik dag med flaggheising, kransenedleggelse, soldatmiddag, marsjering, slagerkonkurranse og nå gratulasjonsseremoni. Vi har mange gratulanter med oss her i dag. Før vi går til dagens første taler, så vil Alvø Musikkforening spille Mars for Laksevåg for oss. Kunne jeg aldri ha forestilt meg innvirkningen buekorpset skulle ha på meg. For meg er det blitt langt mer enn bare en hobby. Det er en livsstil, en lidenskap og en stor del av min identitet. Det å gå i Laksevågs bueskyttere, eller buekorps generelt, er noe helt unikt. Det er langt mer enn å bare marsjere i rødt, hvitt og blått. Det er å være en del av et fellesskap og lære verdien av samhold, disiplin, ansvar og respekt. Det er muligheten til å vokse og utvikle seg til å bli den beste versjonen av seg selv. Når jeg står her og ser tilbake på mine 14 år som aktiv bukoppskutt, er det med stor takknemlighet og stolthet. Minnene og erfaringene fra disse årene vil alltid være en del av meg. I 2004 ble det bestemt at man skulle bytte ut fanen hvert tiende år. Dette for å ta den ut av bruk, før den ble i så dårlig forfatning at man ikke lenger kunne bruke den. Så dere skjønner vel hva gaven fra Eldre Laksevågskutters forening er. Det er selvfølgelig en ny fane. Men fortvil ikke, vi landet på nye sofaer til lokaler. 3 3-setere og 3 2-setere. Og vi bestilte de på IKEA, vi skulle få de i god tid. Plutselig kom det telefon. Fabrikken har brent ned, dere kan ikke få de. Hva gjør vi da? Nå må vi bare smøre oss med tålmodighet. Kjære Laksevågs bueskyttere, Eldre Laksevågskutters forening, velforeningen! Æresmedlemmer, kvinne foreldre og gratulanter! Og tusen takk for den nye flotte fanen som vi skal bære de neste 10 årene. Vi i rådet i Laksevågs bueskyttere setter stor pris på all hjelpen og støtten vi får fra dere. Tusen takk igjen for at dere hører på alt jeg har å si. Selv om jeg kan være både streng og sur, så jeg er stolt av å kalle dere mitt råd. Til slutt så vil jeg takke mine kjære foreldre som lot meg begynne i Laksevågs bueskyttere for 13 år siden. Håper alle er med meg og utbringer et trefoldig hurra for oss som fyller 130 år. Vi lenge leve! Hepp, hepp, hepp! Hurra! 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 Tusen takk. Jeg ønsker dere å ha alle en fin kveld videre, og bare hjem. Takk for det. Å være sjef i Laksevågs bueskyttere, det er en stor ære.
Du må få tilliten til alle de andre i rådet. Du blir en kontaktperson fra utestående. De vil gjerne komme til deg med spørsmål. Så det er en stor ære å kunne få være sjef. Det er rett inn i historiebøkene her på Laksevåg.